Dette er Oksen 12366 NR Reisadalen. Den kommer fra oppretter Linda Beate og Jan Harald Tørfoss fra Storslett i Troms. Oksen er vonde. Far til oksen er 1281 fjellvann, og morfar er 11955 skatse. Oksen er sterk på egenskapen melk, da både på kilomelk, kiloprotein og kilofett. Han er ellers god på dødfødsel, far til kalv, jurhelse og bein. På bein så er han sterk kodeledd og beinstilling bak, men vær litt opps på dødfødsel, far til ku, hasevinkel, hasekvalitet og beinbygning på den oksen her. Han er sterk på jur, da spesielt på jurdybde, speneplassering foran og jurfester. Men han kan gi noe tynne spener.